Hei alle 14 GLU-studenter og riktig, riktig godt nytt år! Da vi klart å ta fatt på et nytt studieår, nytt semester og første undervisning dette semesteret blir onsdag 7. januar med en kombinert profesjonsdag og IKT-dag. Som jeg skrev til dere før jul, så er dette her den eneste dagen med obligatorisk oppmøte knyttet til IKT vårsemesteret 2015. Og grunnen til at det er obligatorisk, det er fordi at det også er en profesjonsdag. Vi har jo en oppgave knyttet til denne samlingen, nemlig modul 7 om digitale tavler. Men vi har også veldig mye annet som går på bruk av digitale tavler. Digitale tavler er nå veldig representert i de fleste norske klasserom. Det som er litt synd, det er at de ofte blir brukt som veldig dyre lerretter eller veldig dyre mussystemer. Så for at dere skal kunne utnytte det potensialet som ligger i en digital tavle, så har vi satt av hele profesjonsdagen 7. januar til dette med bruk av digitale tavler. Så jeg håper at dette skal bli en spennende og utfordrende dag. Vi har fått noen av de beste kursholderne i Norge til å komme og undervise dere dette her. To instruktører fra Interactive Norway. De skal gjennom dagen gå gjennom følgende. Vi skal ha kort om hvordan faktisk digitale tavler fungerer. Vi skal ha en workshop der vi titter på hva som faktisk er mulig. Og til slutt så skal dere gjøre en oppgave som skal publiseres ut på Smart Skole. Og i den oppgaven så er det litt fint om du før du møter opp har tenkt gjennom et tema som du vil lage et interaktivt undervisningsopplegg i. Og da tenker jeg på at du tenker gjennom hvilke fag du kan tenke deg å bruke. Da anbefaler jeg å bruke noe du føler deg veldig sterk i. Og så må du ha tenkt på hvilket alderstrinn og hvilket tema det er som du ønsker å ta tak i. Det er viktig at alle har installert Notebook 11 på PC-en eller Mac-en sin før de møter opp til undervisning. Hvis du ikke har det allerede, kontakt Helpdesk eller gå inn på Canvas her på digitale tavler. Og på denne siden så er det første vi viser, det er hvordan du installerer denne programvaren, og det står i den lille filmen her. Og de aktiveringsnøklene eller serienummerne du trenger, de står også på disse sidene. Da håper jeg du har hatt en skikkelig god ferie og er klar for å gyve løs på et nytt semester. Vi ses på onsdag, auditorium Max fra klokka 09.15 til 15.00.